Så det her min Toyota GT86. I utgangspunktet så det den første versjonen som kom til Norge. Kom med 200 hester, en liten lett sportsbil. Det vi gjorde var å sette vinkelsliperen rett til siden, dra ut motoren. Jeg kan egentlig bytte alt som under skallet. Og motoren her den nå 750 hester I. Vi har NASCAR drivlinje, vi har semi-slicks dekk, gromme bremser, stående håndbrekk, masse styrutslag. Som gjør det mulig å kjøre sånn som vi gjør I Burning. Det vil si masse vinkel, masse attack, masse dekkrekk. Og det det her jeg lever for. Det på en måte å pushe seg selv over grensa. Og på en måte lære seg å kontrollere en bil som egentlig ute av kontroll. Så jeg har vært så heldig å få lov til å gjøre det her til et levebrød. Reise verden rundt, konkurrerer, kjører løp I USA, I Asia og også I Norge. Og det å få være med på en innspilling som det her, har vært en kjempeopplevelse og noen som har satt veldig høyt på bucketlisten.